varsågod. Sjudene episode resume. Dårlig mulig, drar til Haplanda for å hente sin døde far for å realisere drømmen sin om et dansbane sammen Ellen. Dansbane Topaz reiser på turné. Man kanskje ikke så heldig med løftene sine. Leif glemmer igjen Torres far som ligger i en skatteboks etter at han har eksplodert. Ved en tilfeldighetene oppdager Terje en nydelig tekst i avisen. Helges solnedgang blir en dudredre sykkelsveis på rutten i kro. Timmy Korelysens inngår en gullklantet dilma Chopin. Terje Møller er i knipp. Han trenger flere tekster, og den fort. Han ringer til Lille Blåsmo og presenterer seg som Terje Møller, som i Tranin Møller. Leif reiser for å hente tekstene. På vei treffer han byen der den boksen med Gustav Møller befinner seg. Leif tror det er lurt å dra til Lille først, og Lille Blåsmo tror hun skal bli drømt. Du kom i en varme av sommer, en bølge av former og smak. Nå går jeg hvis ikke du kommer, jeg danser her foran, foran og bak. Og så ser dine store røde lepper, Josefin. Leif kjoret bussen til Høkken og steg av. Han var i sitt ess, der han skred fram for å hente de nye poetiske juvelene til Topaz. Ja. Howdy, frue. Stig inn, armer i det. La meg få på meg mer komfortabel. Ja, men du mer komfortabel også enn du min dame. Kall meg Lily. Lily som i Lily Valentine, som i Lily Marlene, Lily Lindfors. Hva kan jeg kalle deg, kjekken? Du kan kalle meg Leif, som i Leif Juster. En uke her, vet du. Eller, en uke her. Og så, med nye tekster og styr, er rett til Gjøvik. Gjøvik? Nå kommer Lily til å komme nye tekster. Du skriver melodiene til dem, og det blir bare hot stuff, som Leif vil ha sagt. Du, yeah. Hva er det med Gjøvik? Gjøvik ja. Har så utrolige muligheter i Fjellhallen, hvor det er dansbandgala. Dansbandgala, det er jo latterlig. Det er vel ikke latterlig, det er det vel? Her alle proffene får et nytt skiv. Og da snakker jeg skikkelig karriere, ass. Du, jeg kommer til å hente papir igjen nå. Skal du ikke komme inn og hvile deg litt, da? Får lyst til å legge meg litt ned på, jeg også. Ja, jeg kunne kanskje slå lens, altså. Har du noe å slå med, da? Ja, massivt. Dette blir bedre enn 90, men her er det også. Ja. Kan du ikke da sette deg litt ned på? Det er ikke ditt slå. Jeg setter deg litt igjen. Åh, sånn, ja. Kanskje den fine mannen sitter ned på, lille mann. Gjøvik, Gjøvik, at det reiser fra det at du kunne... Åh, jeg har snart jo. Ja. Du vet ikke. Ja, Moskva, Moskva til meg og fjerde. Står så jeg på kino, vet du det? Vær så snøy, da. Lottelig. Det går over, det der, mor. Unnskyld meg, hvem er Lilly? Lily? Ja. Hey, Lily Blossom. Yes. Det var ikke det jeg sitter med. Kom igjen, mannen, kom igjen. Hva? Skrev ikke du den selv? Har ikke jeg sagt det? Nei. Lily Blossom er en del av vår drøm, vet du. Hun er en liten fe som skriver søt poesi. Ops! Det var en stor bil. Ja. Åh,
Du, jeg tenker det en stor motorgang her. Ja, er det interessant altså? Ja, hun måtte ha en liten bit, ja. Ja. Ser du noe nå? Her var det mye rart. Ja, jeg vet hva du sier, vet du. En motor er som en kvinne. Har du ikke noe greier på det, så kommer ingen vei. Det er veldig poetisk, ja. Nå kom det over meg, en slags linje. Motor er som et kvinnelig sinn. Det trenger sin mann for å komme der inn. Leif fikk veldig god kontakt med poeten, og fikk med seg en stor ny bunke med inspirerende diktning. Kan du nå sammen det der? Det virker som unnskyldning. Jeg finner absolutt ingenting her vi kan bruke. Det er så langt. Det er masse fint her. Ja, få høre noe som er fint da. Vær så god. Ja, når jeg er slapp og trett og fjern, da finner jeg mitt strykjern. Når jeg er, alt er tett når jeg står opp, da er det fint med sugekopp. Du, skal du stå på scenen og synge om toaletter og sugekopper? Men det er jo overført betydning, Kjellen. Du bare får opp all dritten i livet ditt, så kan du leve videre sammen med, som da, det er liksom sugekoppen er vel litt som opp. Ja, der, når jeg er trett og fjern av... Men så når du skal gjenta det, det er da det er greit å ha skrevet det ned først. Det er liksom der poeten kommer inn i bildet. Utrolig viktig for en hit. Utover i konserten viste det seg at noe av det nye materialet var litt uvant for et vanlig festpublikum. Nei. Den friskeste låten av dem alle, Miss Mixmaster, fikk en ikke så alt for god mottagelse. Takk skal du ha, det er altså totalt. Og så banket.